Hei, jeg heter Jan Eddie Kraktør. I denne filmen vil vi vise muligheter til innkassing med våtromsplater. Rørlegger monterer badekaret, ferdig med vann og avløp. Planlegg og mål opp hvor innkassingen skal være i forhold til badekaret. Husk å trekke fra flisen. Strekk opp linjer på gulv og vegg. Bruk vater og eventuelt rettholdt. Mål opp og skjær til platene i front og side. Bruk avskjæret til å lage understøttelser. Lim disse til gulv og vegg med monteringslim. Viktig med understøttelse i alle overganger. Ved innkassing av badekar så er det viktig å etablere lufting. Dette for å hindre dannelse av kondens inne i innbygningen. Dette kan gjøres med denne type luftluke, som også fungerer som inspeksjonsluke. Merk ut luken på platen og tilpass rammen. Da kan vi lime frontplate og sideplate. Påfør lim på alle underlag platen vil treffe. Trykk så platene godt til sammen. Da gjenstår tilpasning og montering av toppen, den såkalte champagnekanten. Ferdig til flislegging.